Der er de. Da, Å, da kommer vi mot deg. Helvete. Skyt dem da! Så må de flytte seg. Kan du strive med deg? Nei. Jeg elsker. Hva faen da? Herregud! Nei, han døde ikke! Nei, han døde ikke av det, eller? Hva er det med det? Tre stykker der, faen! Han stod og